Hello, and welcome to a new video. I dag er det faktisk store Valentine's Day. Jeg har akkurat levert i barnehagen, og nå kom jeg hjem. Vurderte crossfit i dag, kjente at det frister ikke, så jeg skal heller bare gå litt på mølla og gjøre litt rehab-øvelser. Så jeg skal få i meg noe væske, og så kjører vi på med det. Hyggelig å se deg. Capsen som jeg viste i forrige video. Kul. Oi, det så litt rart ut. Ja, ta av det. Nå har jeg gått typ, det er sol. Nå har jeg gått typ hele vinteren uten brodder, men i dag lurer jeg meg om å ty til å kjøpe meg noen brodder. For jeg er så lei jeg ikke kunne gå ute med godt grep. Så, oi, det er så for baby til dem. Da blir jeg stille. Herregud, dette er lufttørket hår, sovet en natt, stått opp og vasket ansiktet. Det er det dette er. Sorry. Not sorry. Det er viktig å vise how the reality is. Skal være litt høyere, men det er bra. Jeg har fått en liten forespørsel som vi må snakke om. Jeg kan skrive reklame sånn cirka her, fordi disse produktene her har jeg fått sponset av My Revolution. Og det er jo den evige lille problemstillingen. Skal man samarbeide med en leverandør på kosttilskudd eller ikke? For meg personlig så hadde det vært gunstig og ekte. Fordi jeg bruker det jo selv, men samtidig så er det ikke alle som trenger det. Og jeg vil ikke bidra til å liksom skape behov om at man må ha kosttilskudd. Og dermed bruke penger på noe man føler, eller generelt sett ikke trenger. Så kommenter gjerne i kommentarfeltet. Vil vi ha samarbeid og dermed rabattkoder og gunstige fordeler til blant annet dere og meg? Eller er det best at jeg bare styrer litt med det på egenhånd og holder det utenom de sosiale kanalene mine? Jeg er oppriktig nysgjerrig. Jeg skal snart til legen og ta blodprøver for å sjekke om det er noe jeg mangler, og det kommer til å styre hva det er av disse tingene her jeg kommer til å ta. Gå kjapt igjennom. Vital Sleep har jeg fått her nå, som skal påvirke søvn innom blant annet ZMA. D-vitamin med kalsium og K2. Krillolje, eller Vital Arctic Oil. B-vitamin kompleks. Og så rett og slett et grønnsakspulver. Vital Nutrients, en kraftpakke fra naturen. Altså, det er sånn at det er ikke noe jeg trenger, tror jeg, føler jeg. Jeg drikker eller jeg spiser så mye grønnsaker, men det bare er noe med. Jeg tror jeg har blitt influenset av YouTube-verdenen. Det er bare noe med å lage seg en sånn næringsshake før man gjør et eller annet. Spesielt hvis det, liksom, du skal vente med frokosten til etter du har trent, sånn som jeg skal i dag. Før styrke så funker ikke det, men jeg bare skal gjøre litt sånn utholdet og lett rehab. Ja, vi kommer tilbake til det. Så kan jeg godt vente med frokosten. Så ja, kjøp nå den da. Og så er det kollagen. Det er jo et type protein som finnes i kroppen. Veldig, en periode så var det veldig sånn at dette er gull verdt for hud, hår og negler. Jeg vet ikke, det er ikke noe must, og det er jo noe som finnes i mat fra før. Men ja, jeg skal nå teste det da. Det er vel helt smaksnøytralt. Ja, nøytral på lukt og smak. Og så skal jeg teste My Protein vaniljeproteinpulver, rett og slett. Så, litt forskjellig. Noe av det kommer jeg til å teste med en gang. Andre ting kommer jeg til å vente med til jeg har tatt de blodprøvene. For jeg tenker at det er veldig fint at man er hos legen sin og undersøker om man har eventuelle mangler, før man driver og durer på med masse kosttilskudd. Hvis man leser inn på sånne nettsider som selger det, så blir man jo helt sånn, jeg trenger det. Jeg er ikke sikker man trenger det. Og et næringsrikt godt kosthold er jo det som ligger i bunn. Men for de som trener mye og bruker mye krutt, så kan det jo være aktuelt. Jeg følger han Marcus Philly, som er han fyren bak Functional Bodybuilding. Er veldig glad i trenings- og matfilosofien hans. Og han kjører på med litt diverse kosttilskudd. Han har jo en del, fordi han er sånn supermaskin, men han har skrevet litt om kosttilskudd for vanlige folk, og han er sånn, dette er gunstig å ta. Fordi maten vår er ikke den engang var, ikke sant? Men samtidig så har du også forskning som viser det at når du tar det fra tilskudd som ikke er i den naturlige pakka, så har det ikke noe effekt. Så kommenter under. Samarbeid med leverandør på kosttilskudd. Ikke noe sånn svære greier, sånn der, men bare sånn the basics. Er vi gira på det, eller ikke? Help a sister out. Nå skal jeg mekke da litt av shake med noe greier, og så kommer jeg meg ned i kjelleren.
Velkommen igjen til en ny video. Hyggelig å ha deg med. Jeg har fått et litt sjukt forhold til den flaska her. Det er derfor jeg heller det fra den og oppi den. Grunnen til at jeg alltid har lerum er fordi at jeg vet at hvis jeg har to sånne, så har jeg drukket to liter vann. Og det er litt som med stega på klokka. Du vil ha på deg klokka for å få med stegene. Og jeg vil, hvis jeg drikker noe vann, så vil jeg gjerne ha det fra den, sånn at jeg vet at ja, dere skjønner. Koko! Jeg tuller litt altså, hvis jeg ikke. Ok, vi ses etterpå. Jeg gjorde masse sånn fornuftige rehab-øvelser, men jeg har begynt å se på White Lotus etter tips fra noen på Instagram. Så jeg begynte på Mølla, skulle egentlig bare gå litt, og så var det bare så gøy, så da bare gikk jeg. Og nå har jeg ikke tid til å gjøre de øvelsene, så får vi se om jeg gjør det senere i dag. Lang historie kort, så er det bare litt sånn styrkeøvelser for spesielt skulderen min. Jeg har slitt litt med nakke og skulder egentlig et halvt år nå, men det viser seg at det å styrke opp muskulaturen rundt skulderleddet, rett og slett, med sånne kjedelige rehab-øvelser, er det som funker. Pluss å være litt mer til stede og gå noen steg tilbake på pull-upen og chin-upen min, det har jeg snakket litt om. Men ja, I'm very excited about this. Jeg skal ikke love noe enda, for det har ikke gått så lang tid, og det er mange faktorer som spiller inn, kanskje fordi jeg sover litt bedre nå. Who knows? Men jeg gjør det i hvert fall ganske konstant, altså gjennom uka, annenhver dag typ, fordi før det fungerer. Men nå må jeg dusje og komme meg i ordning, for vi skal møte praktikanten vår, min, for å lage litt content. Litt sånn typisk dag. På tirsdager leverer i barnehagen, og da er vi alltid litt trege fordi jeg ikke har live, så ja, jeg leverte han rundt 9, og så gikk jeg litt på Mølla nå, og da blir jo klokka for 10, og så skal jeg møte Maria på Sats klokka 11. Så dagen flyr, det er jo litt av ulempen, men også fordelen ved å drive seg selv, ikke annet skjedd, du kan bare liksom flekse rundt, men da er det også fort gjort at dagen løper av gårde. Men samme av det. Kjæresten min skal hente i barnehagen, og det må han ikke få gjort i dag. Det gjør man i morgen. Livet er for kort til å stresse. I hvert fall når man kan unngå det. Ja. Dusj. Det blir ikke en kuledusj. Tror jeg. Kan vi ikke heller bade senere i dag? Det er litt spesielt. Vi får se. Slapp av nå, vi får se. Så deilig! Det var litt rart her i det nå da. Skal vi se om det skal gjøre det da? Nei, Gud. Jeg tror det ikke det er det. Har vi noen solbriller her da? Har de her? De er litt rare da. Det hjelper jo ikke da. Ja, ok. Det får bare bli sånn her. Så nå har jeg kjørt til et senter i Drammen som heter CC. Og her er det både Sats og Evo i tillegg til et par kaféer og greier og greier. Så er det litt midt imellom der hvor jeg og Maria, praktikanten min, holder til. Shit, så lyst det er. Så vi skal nå møtes her, ta en liten kaffe, ta en fot i bakken, og så skal vi filme litt innhold. Jeg prøver fortsatt å liksom finne en fin måte å ha en praktikant på. Jeg har jo lenge eksperimentert eller lekt med tanken om å få litt hjelp til noen ting, men jeg merker jo nå også hvor mye av det jeg gjør som er liksom meg. Det er min tone of voice når jeg svarer kunder, når jeg snakker i sosiale medier. Altså det er vanskelig å sette bort da, i tillegg til at man er litt sånn kontrollfrik etter å ha jobbet mye på egenhånd. Men nå føler jeg det begynner å løsne litt, så kanskje tirsdager fremover kan være litt sånn content-dag, maybe. Det er samtidig noe av det som koster mest for meg, altså det å liksom spille inn ting er bare sånn, det er moro når det blir bra når det sitter, men det er også veldig sånn, jeg vil helst bare sitte hjemme og pusle med mitt, svare kunder og ha ting back office på stell, hvis du skjønner hva jeg mener. Føler aldri at jeg har tid til å lage innhold, men så er det jo gøy og moro når det blir bra og skikkelig digg til andre dager, sånn at du alltid har noe som du kan legge ut som er noe annet enn sånn
I dag sitter jeg og jobber. Det blir liksom litt kjedelig I lengden. Det viktig å tilby bra innhold til dere, synes jeg. Anywho, nå skal jeg møte Maria, kaffe, lage litt innhold, og så ses vi når vi ses. Det sol! Vi har snakket mye om TikTok, som det det Maria hovedsakelig skal hjelpe meg med. Jeg kjenner at jeg veldig ute av komfortzonen her, men det veldig deilig å få noen andre til å holde I det. At jeg får litt beskjed om hva jeg skal gjøre, for da det litt enklere å bare gjøre det, rett og slett. Og så har vi tatt bilder av noen øvelser til en guide som jeg skal lage. En guide til hvordan man får til sin første push-up. Spennende. Så nå skal jeg sette meg og abdomen litt, får meg noen mat. Herregud, det lenge siden sist. Og så ruller denne valentinesdagen videre da. Det ikke så mye valentines inn enda, men hvem vet hva han bringer. Ja. Okay. Jeg hjemme igjen og gjennomfører random jobbing. Det sånn typisk meg. Og når jeg ute sånn og filmer og lager innhold, så får ikke jeg gjort alt det vanligvis skal, som å følge opp kunder, som det viktigste jeg gjør. Så det gjør jeg nå, I denne fantastiske oppredde sengen. Lydkjapt, før mannen og Sylvester kom hjem. Kjøpte en liten valentinesgave til Simon også. Koselig. Håper han liker den med først. Kundesvaring. Workout of the day. Jeg startet med en kort oppvarming, og så gikk jeg løs på en sånn liksom rehab-øvelse for skulderen. Driver og bygger opp muskulaturen rundt skulderbladet, og da denne her genial. Den kjørte jeg sammen med dagens første supersett, som var blant annet markløft. Relativt tunge markløft. Når jeg på senter, hvis de har trap bar, som jeg viser her, så pleier jeg å bruke det. Det gjør det bare så sykt mye enklere å gjøre en god markløft. Du ser det ikke her, men jeg står på en skive bare for å få litt større bevegelsesutslag, men det ikke nødvendig for alle. Så her jobber vi bra. I reimer, det gjør det også sykt mye enklere å ha et godt grep på stangen, så det anbefales. I dagens treningsøkt så var markløft I supersett med dips, hvis det mulig. Man kan også gjøre øvelsen hver for seg, men jeg liker å være hun irriterende dama som løper fra stasjon til stasjon. Nå, I dag så kjørte jeg med litt vekt. Det var superdigg, men også tungt. Viktig å prøve å gå så dypt ned som mulig, sånn at man får den gode strekken, og så skyve seg opp igjen og rette ut albuleddet skikkelig. Denne her, altså, den er seig. Neste supersett, det pull-ups eller nedtrekk. Jeg kjørte sistnemte faktisk, kommer tilbake til det. Sammen med hip thrust. 68 reps, 4 sett med hip thrust, og det tilsier at det ganske tungt. Her det litt vondt I vilja før man starter, ass, men det alltid digg når man kjenner at man sterk, og får opp de vektene. Så når jeg var ferdig med hip thrust, så gjorde jeg da pull-ups mellom slagene. Unnskyld, ikke pull-ups, men nedtrekk. Jeg tenkte hele tiden, jeg skal ikke si at jeg gjorde pull-ups, for det gjorde jeg ikke. Jeg har jo noen pull-ups inne, men jeg prøver å ta et steg tilbake nå og perfeksjonere teknikken min. Og da det å gjøre nedtrekk en del av det. Etter hip thrust og nedtrekk så var det beinpress. Jeg valgte å gjøre mio-reps. Det vil si at jeg først gjorde maks antall reps-ish på en satt vekt, og så tar jeg en pause på en 4-5 pust, før jeg deretter gjør 6 nye repetisjoner, tar noen pust, 6 nye repetisjoner, tar noen pust, og sånn fortsetter jeg. Så det blir
16 reps, liten pause, og så 6 reps, og da gjorde jeg 6 reps 4 ganger. Altså det enkleste bare å si google it. Google it, mye reps, tidseffektiv måte å trene på. Beinpress gjorde jeg i supersett med, eller ikke supersett faktisk, jeg gjorde meg ferdig med beinpress, og så gikk jeg over til sittende roing og gjorde meg ferdig med den. Altså elsker sittende roing. Jeg avslutta også med en rotasjonsøvelse for skulderbladet. Beklager den litt sånn der kleine vinkel der, men det får det være. Veldig, veldig fin øvelse for skulderen. Kjennes bra ut, og det hjelper. Altså skulderen min har blitt bedre etter at jeg begynte med litt sånne øvelser innimellom. Smooth! Så i dag har jeg trent, og så var jeg sulten, så jeg bare kjøpte meg en enkel løsning fra matbutikken, og det var dritgodt. Så nå skal jeg sette meg og jobbe litt. Har ikke ordnet meg, og det er helt greit. Men jeg har bare lyst til å avslutte med å vise dere stua, og nå dele noen tanker, fordi at nå setter jeg i gang med opppussing her hjemme. Dette har jeg drømt om lenge. Jeg vet ikke, når vi flyttet inn her, så var det bare sånn, jeg holdt på med så mye andre greier, og det å skulle pusse opp og ha en smak og bestemme ting og ta valg når det kom til farger og møbler og alt mulig, det var bare sånn helt ute. Så, men nå er stået en litt annen. Jeg kjenner at jeg har skikkelig lyst til å gjøre dette her huset til litt mer mitt da. Og jeg får hjelp av en helt rå dame som heter Katrine Moserud. Jeg kan legge navnet hennes her. Og vi har en avtale om at hun hjelper meg, og jeg viser prosessen og viser, pardon my French, hvor jævlig flink hun er. For det kan jeg kjenne igjen fra trening også, ikke sant? Hvis jeg hjelper noen med trening, så er det jo helt gull for meg at noen kan vise frem på en måte prosessen. Så det er litt det jeg skal gjøre for Katrine i gjengjeld, og fordi jeg synes det er moro å ha med dere på det. Ja, det er bare å glede seg til. Og nå har vi liksom kommet litt videre. Jeg venter på moodboard fra henne, men jeg vil bare vise dere noen tanker. Så jeg kan snurre Pinterest-screenshotten i skjær. Det er liksom vår felles moodboard på Pinterest. Så som du skjønner så går vi for en beige, deilig vibe her nå. Som da er i motsetning til det ganske grå som er her. Og jeg vet, eller mange sier sånn, du har det så fint hjemme. Ja, for all del, men det kan bli finere. Og noen ganger så har man bare lyst til å gjøre endringer. Er det en ting som jeg kjenner at blir veldig deilig, så er det å få bort den mørke, tunge, grå fargen. Og lysne det litt, rett og slett. For jeg ønsker en lys beige i hele huset. Hvis det er mulig i hvert fall. Det er litt budsjett og noen greier, men det er mål i hvert fall. Så her er jo stua. Vi skal ha en ny sofa, og så skal vi endre litt på bilder og sånn. Katrine tenkte altså at det kunne være fint med gardiner i det lille karnappet der. Disse gardinene her skal lysnes nederst, bare for å gå i tråd med resten av rommet. Så denne sofaen må vaskes og selges på Finn. Inni det hjørnet her, her hadde vi jo to sorte stoler. De har jeg allerede solgt. Altså, nå ser det jo bare helt baluba ut der. Men der skal vi også ha en slags stol og, ja, ha en eller annen lur å løse. Men jeg har også blitt veldig glad i å ha mer gulvplass. Skal ikke undervurdere det. Så vi får se hva som skjer. Jeg håper også at vi finner en god løsning, liksom, en måte å gjemme de lekene litt bedre på. Og så skal vi som sagt male hele huset, og her har Katrine foreslått at vi kan ha en sittebenk bortover. Det tror jeg blir sykt fint, og da vil man jo også få mye mer plass her. Altså de stolene der fra Home & Cottage, de er så revva. Jeg bare sier det. Jeg sendte mail og spurte om jeg kunne reklamere, det var ikke mulig. Tenkte jeg, ja ja. Sånn er det. De er fortsatt fine da, så de går nok på Finn de også. Og her på kjøkkenet så snakker vi om litt fliser, en ny vifte som males i samme farge som resten av kjøkkenet. Jeg beholder benkeplata. I en utopisk verden kunne jeg kanskje tenkt meg at den var, oi, kunne lukka den da, at den var lysere, men ja, det gir jeg ikke å gjøre noe med, tror jeg. Og så skal vi også male peisen, eller vet du hva, hun snakket faktisk om at vi skulle flislegge peisen. Det er veldig spennende, synes jeg. Så ja, dette blir spennende. Vil bare nevne det for dere, sånn på tampen. Dette er noe, altså jeg fikk ikke sove i går, liksom, for jeg lå bare og tenkte på hvordan det kunne komme til å bli. Kanskje bytte ut glass i det vinduet der, og ja. Vi får se om budsjettet, rett og slett. Nå har jo prisene på materialet gått litt ned igjen, så da var jo sånn, hva? Nå gønner vi på. Og så skal vi bytte litt lamper, og kanskje bygge et garderobeskap ned, og ja, det blir en spennende prosess. Herregud, takk for alle innspill på forrige video. Det var jo helt gull å gi en av dere en Nike-genser, sånn at jeg fikk masse god innspo. Mange er jo egentlig veldig fornøyd med måten vi gjør det på allerede, så jeg bare fortsetter å vlogge, ja. Det her på YouTube så får man liksom
vært med på litt av alt, og det er jo definitivt her også man blir best kjent med meg, for de som er interessert i sånt nå, og sett liksom helheten i hverdagen. Maria, praktikanten min, hjelper meg jo nå helt sykt med TikTok, så jeg tror det blir ganske gøy der også fremover. Der må jeg ha litt mer guts, på den måten at man må liksom tørre å være litt mer sånn, ikke kontroversiell, men bare være mer. Så det, jeg vil i hvert fall at hun holder litt i det, for da slipper jeg ha så mye forhold til det. Og Instagram er jo Instagram da. Altså vi to, vi ruller videre. Vi jobber også med treningsevent. Det er for trent og sterkere medlemmer, men åpent for alle. Håper jeg kan gjøre det litt i samarbeid med Sats, så hvis du er medlem der, så får du også en good price. 15. april er datum, så save the date. Vinneren av Nike-genseren i forrige video har forresten blitt kontaktet i kommentarfeltet. Kanskje vi skal ha litt flere sånne ting innmellom også. Litt rart at jeg satt helt her nede. Hallo. Nå skal jeg avslutte denne videoen her. Klipperen min skulle til Oslo i helgen, så vi måtte klippe litt tidligere. Så nå er det bare å få det på. Tørre løpper igjen. Jeg har alltid tørre løpper for det. Så jeg har fått denne saken under her også. Ja, ikke sant. Neste uke skal vi sminke oss litt. Kanskje? Ja, vi får se. Takk for i dag. Vi ses snart. Ha det.